Så det man har i dag er jo to forsendelser med litt sånn vintage godbiter. Så jeg vet jo sånn omtrent hva jeg har kjøpt, men jeg tror det er ting oppi her som blir en overraskelse. Også nok en gang så er jeg heldig å ha fått med meg litt assistanse. Jeg skulle ikke være med på film! Ja, vi sitter opp og ser. Ja, vi kan ta den andre også i samme slengen. Altså, skal vi så klart åpne og ta ting litt i tur og orden, og til slutt legge alt ut på bordet. Litt spent på dette her. Ja, det er gøy. Det er gøy. En Gator i SK. Åh, det er gøy. Som går fra å være ordinary off-road vehicle, changes to hydroplane and back. Sjekk den fasongen på den SK, Kim. Kult. Se. Liten snacken sak. Ja, det er veldig gøy. Ja. Ja, hvordan vil du stjere det? Får det ut. Får det ut? Ja. Så vi legger det bare ut over, og så ser vi hva vi har. En switchblade, en gator, en jackhammer. Jeg vet ikke om du kjenner til mask, Kim. Har du noen masker? Nei. Jo, jeg har. Vi fikk vel i de... hva heter det? De der pakkene på Toycom. De første vi hadde. Velkomst... En sånn goodie bag. Goodie bag. Ja. Det var ordet. Det var jammen en piran. Det er så gøy å ha ting i eske, for det er et eller annet sånn historisk sus over disse eskene. Og jeg legger merke til at det er veldig sånn... Det er ikke konvensjonelle fasonger på disse her. Det virker som de har bare lagt... Det kan jo ikke ha vært fornuftig å ha så mange forskjellige størrelser på eskene, liksom. Jeg tenker på G.I. Joe-eskene, som vi begge kjenner godt til. Der er det liksom en viss sånn standarddimensjon. Der de ulike kjøretøyer som var cirka så store, kom alle i eske som var cirka så store. Så hadde det ikke vært mulig å... Hadde det ikke vært mulig for Jackhammer og Gator å ha samme størrelsen på SK? Eller for den slags skyld Rhino og Switchblade? Jeg vet ikke. Men ok, vi har også litt Transformers her. Den og den. Ja, hva som er oppi her? Det lover ikke bra. Er det gøy? Det er reissues. Men det er jo Takara sine reissues, så de er jo av all right kvalitet. Men det er jo ikke supert at den lå bare løs oppi her. Og at jeg rister på den. Men nå vet jeg det, så nå er det jo bare til å legge den forsiktig tilbake igjen. Blaster sammen med Steeljaw, er det ikke den heter? Jo. Transformers Collection. Kjempegøy! Var det mer oppi... Ja, det er litt løse ting. Det er litt figurer. Her er det en... Hva er det den heter? Skal vi få det ut på bordet? Ja, synes du ikke det? Ta ting ut, liksom. Da gjør vi bare sånn, og så... Sånn. Ja. Som vanlig når en kjøper lott sånn som dette her, så tar en jo en sjanse. En vet jo aldri hva en får. Det er jo et eller annet med disse gamle tingene, og at det er gjerne små ting som er ødelagt. Er du uheldig, så lukter det røyk, liksom. Her var det heldigvis ingen røyklukt, og det hadde jeg jo sjekket på forhånd. Men det var jo noen virkelig bra greier her, blant annet en piranha.
som ser ut til å være ubrukt. Med instruksjoner. Og ting er fremdeles bagged. Så dette her er det jeg vil si mint in sealed contents, eller noe sånt. Det er jo ikke mint in sealed box, men contents er jo ubrukt. Min favoritttype vintage actionfigurer, når jeg handler selv, er nettopp dette her. Sånn som er åpent, men det er ubrukt. Og dermed så slipper jeg å liksom gjøre det tunge valget. Skal jeg åpne en eske eller ikke? Her er det valg gjort allerede, og det er jo bare til å få seg en mint piranha åpnet av deg, liksom. Så det her er sånn som er kjempegøy å få i butikken. Artig lapp. Parent should remove and discard cable tie. Ja, for det var en cable tie rundt der. Jeg antar at det kanskje handler om at unger, for det første, ikke skal lege med sakse, for det andre så kan de være troende til å klippe i selve legetøyet. Dette er vel sånn du bør klippe for meg, sier jo, kanskje? Nei. Og den går inn under pappen der. Ja. Ja, veldig gøy. Vanskelig å se. Moro. En dead mint piranha. Med stikker, altså. Mint piranha i... ja, det var jo ikke verdens fineste esker, men det er likevel en esker som du kan displaye. Så, av andre ting vi hadde her, så var det en veldig fin gator. An armed hydroplane with sonic depth charge. Vi kan jo se om han virker. Er du klar, Kim? Ja. Tagning 5, jeg er klar. Den funker som en kula, den. Kult. Sjekk tuppen på den. Ta på den. På den? Ja, litt sånn gummi... Ja. Du, dette her var et veldig fint eksempel. Gummitupp, hvis det er lov å si. Ja. For det er jo litt spring i den, så han skjøyter langt. Depth chargen skal jeg også være litt forsiktig med, for den har... sånn sølvmaling på hele den. Veldig fint eksemplar. Litt stickerware bak her, men det er jo ikke dramatiske greier. Det er jo litt sånn en kan og kanskje bør forvente. Jeg er nesten mer skeptisk når jeg ser perfekte stickers, enn når jeg ser noen som er litt sånn litt møkkete. Perfekte stickers, da er liksom varsellampene ute om at det er repro, at noen har satt på kopier. Så nå har dere sett kanskje de to fineste tingene, og så er det jo på en måte... I en lott, så er det jo... Alt pleier jo ikke å være like bra. Nei, og se dette her. Dette er jo en veldig fin... Hurricane er jo noe av det kuleste som finnes. Den er en klassiker, men det er noe som jeg har allerede ganske mye av. Den her ser dere slitt, mange taget her. Men den har en veldig viktig ingrediens, og det er det hjulet bak her. Så det er veldig gøy. Jeg kommer til å ta av det hjulet og sette på et av de finere eksemplarene jeg har liggende. Det er jo en sånn spring-loaded missile. Jeg kan jo se om han virker. Så bare det her da. Den biten alene er på en måte mer verdt enn resten av Hurricane. Den ødela vi den nå, eller? Nei, nei. Det er en spring-loaded missile, liksom. Ja. Som du er kjent med fra alle andre lektøyserier. Men den mangler jo så klart alltid, for du så jo hvor mye guft det er i den. Jeg skal ikke trykke den inn for hardt. Jeg har en mask guy som kommer og hjelper meg med de små detaljene på mask-ting. Jeg er nok helt fint følende nok. Så har jeg en kar som er ekspert på mask og kommer og... Jeg kan si, Stian, kan du gjøre dette her for meg?
Og så har han på en måte mer ro i fingrene og er mer presis enn meg, og det er veldig greit å ha fine folk på laget, sånn som Stian. Jeg skal i hvert fall ikke trykke og dra og slite på det greiene. Nei, vi kommer her med liksom... Ja, jeg har 10 tommeltotter på det greiene. Til å ødelegge... Kommer det sikkert til å bli bra content for noen. Ja da. Ok. Så var det en stinger, som er... Ja, sikkert... Jeg kan sikkert bruke noen av delene på den. Jeg har ikke sjekket den nøye. Det var en Thunderhawk. Thunderhawk er jo en klassiker, men her mangler mye. Så mangler de kanonene her, bombe. Jeg tror ikke helt playfeaturen virker. Det er en map tracker uten hjelm inni her. Dekko er fine. Jeg kan bruke denne her til noe. Der var en Rhino, som er ganske fin med playfeature som virker. Se her, katapulter og... Og så er det en sånn en. Og så er det en... Den her kommer til å poppe opp, er du klar? Ja, ja. Jeg står litt på avstand, ja. Nei, ja, men... Så alle playfeaturene virker, men du kommenterte jo, Kim, at denne grillen her har sett bedre dager. Det er tydelig at noen har lekt og koset seg fælt med denne her. Det er jo kanskje en god ting. Men jeg har et finere eksemplar av Rhino, som denne her kommer til å være donor for. Jeg kommer til å nappe av det speilet, blant annet. Og så vil jo denne her også ha en slags funksjon. Den er jo veldig dekorativ, og noen er sikkert ikke så nøye på at den mangler radardisken der. Switchbladen var fine, jackhammeren var fine. Men vi lo litt av denne bomben her. Ja, hva er det som har skjedd her? Det kommer kanskje ikke godt frem på bildet, men det ser ut som noen har tygget på han, limt han, og tygget på han igjen, og så svidde han med lighter. Kan det være en pappa som har hatt en fibrilsk unge som er lynforbanna for at den raketten har blitt ødelagt, og så har han prøvd å tatt en prins Mill, og så prøve å få gjort den så god som ny. Hva tror du har skjedd her? Jeg ønsker ikke å spekulere i det. Det kan være så mye rart. Ja, legg inn en kommentar i kommentarfeltet. Hva tror dere har skjedd med den bomben til Switchbladen? Ellers så er det jo... Ja, sett at det er noe bedre. Men det er en ganske fin Switchblade. Den har fine stickers. Jeg skal sette meg ned og se om alt er på stell med diverse plugger og sånt som skal festes. Kanskje jeg får min Mask Guy til å komme og hjelpe meg. Mask guy, Stian. I have a guy. Mask guy. Det jeg synes var positivt var at de krumme områdene her var veldig fine. Klistermerkene er fine. Jo da, det er et bra eksempel. Og så kommer jo meg ganske fine esker. Kanskje den fineste esker av The Bunch. Jeg svær. Gjør seg bra på hylla, da. Ja, da. Venom Hubschrauber, flygsorg, mitt aksjonsfigur. Ja. Skal jeg ta spansk også? Nei. For han er jo seksspråklig. Er det... Nederlandsk? Jastflystuig. Nederlandsk? Ja, det vet jo dere der ute. Ja, lingvisterne der ute kan kommentere. Hvilke 6 språk har vi sett på Switchbladen? Jeg liker språk, ok? Ja. Ellers så var det jo... Nå har vi på en måte sett hele, men det store... Hva skal man si? Nå kommer spenningen her. For inni jackhammeren så er det en bitteliten gunn med verdens tynneste tapp. Og den ligger gjemt inni i hva man kaller dette her. Hva heter denne delen av bilen, Kim? Du som er bilmann. Bak i bilen? Bak i bilen. Bagasjerommet, liksom. Bagasjerommet. Ja. Så... Det
Der lå det en gønn med liten tapp. Ja. Er det noe som vanligvis mangler? Ja. Og den kan du måtte feste opp i posisjonen her. Mm. Og så ser du jo at hvor tynn den er, og at den går ned i der, hvor lett det er å bare knekke av den. For ikke snakke om bare mista fullstendig. For den ligger laust oppi der når bilen er i disguise, liksom. Så. De skal på en måte ned i et hål, et hakk i bilen her. Ja, og det er sånn, jeg gjør det bare ikke uten Stian. Uten Stian, jeg må ringe Stian. Så og spesielt ikke med tanke på at dette var rett og slett et nydelig eksemplar. Krommen er jo nesten feilfri. Føler du kanskje at det mangler noen stickers? Det jeg la merke, nå er ikke jeg noen ekspert da. Men jeg ser bare på lakken og sånn, så er det veldig lite riper i forhold til veldig mye annen mask jeg har sett da. Ja. Du tenker når den ligger inn til andre biler, så kommer det fort. I lekekasser, eller ligger jo gnisser, og du ser jo bare på her. Du ser at det er veldig matt og slutt. Det er veldig... Denne her var blanke. Så vi er fornøyde med den. Alt i alt er jeg veldig fornøyd med denne lotten. Først og fremst fine eske. Der var noen definitive vinnere her. En ubrukte Piranha. Fremstår nærmest som en ubrukt jackhammer. Og en veldig fin gator. De tre er jo vinnerne. Og så har du en switchblade som også er veldig dekorative. Og på toppen av det hele da, fem esker til maskkjøretøy. Selgerslang med litt Transformers. Veldig fornøyd med det. Det er jo reissues, men det er veldig fine reissues. Så de kan jeg nyttig gjøre, og de er veldig ålreit å ha til pynt i butikken. Jeg har jo etter hvert mye boxed items. Mye sånne ting i eske rundt omkring i hele butikken. Og en ting er jo å fylle butikken sin med løse figurer, løse vare. Men jeg føler jo at det er liksom, ta butikken opp et hakk, da må du ha ting i boks også. Så det er veldig gøy å få inn denne gjengen her. Fra før så har jeg jo nøyaktig en maskting i eska, og det er en kondor. Så nå blir maskskapet hakkekvassere enn det har vært før. Det er Joni fra Romskipen snakkes.